Ellinor, hva har du på magen din? Åja, ja, der har du mage. Ja, det er sant. Men hva du har på genseren din? Hva er det som er bildet på genseren? Ja, der er magen din. Ellinor, har du fine sko? Nissefar han rur med sin store skinn, og bare se, og kom av sted. For i julegrøten min den vil jeg ha i fred, og ingen vil jeg dele med. Men rottene de hopper og de danser, og de svinser, og de svanser. De klorer etter grøten og de stanser, og de står om nissen tett i ring. Nissefar han er en liten hissig propp, og med sin kropp han gjør et hopp. Hentekatten mister ikke holder opp, når katten kommer skal det nok bli stopp. Da løper alle rottene så bang, ja så bang, ja så bang. De klorer etter grøten noen gang, og 1, 2, 3 så er de vekk. Og så skal jeg og Ellinor ønske bestemor og oldemor en god jul. En god jul. Ellinor, kan du si god jul?